Det har skjedd noe jævlig stort, folkens. Jeg har blitt kontaktet av YouTube Norges svar på fuckings Fantorangen, selveste Dennis Vareide. Og altså, det var ikke sånn hvilken som helst kontakt liksom, som Halla Junior i Minecraft liksom. Det var en form for kontakt som rett og slett krever visualisering, og her skal dere få se det. Ikke mobb Prebz og Dennis. Men hvorfor kontakter Dennis meg og ber meg om å holde Prebz og Dennis utenfor AIDS-referansene mine? Kan det være fordi Dennis har AIDS? Kan det være at Dennis fikk AIDS i Thailand? Dere kan selvfølgelig tolke disse meldingene akkurat som dere vil, men jeg tolker dette som at vi nå har nådd toppen. Jeg er offisielt en dramagud. Jeg trengte ikke 1000 subs engang. Men. Dette er selvfølgelig ikke slutten. Det er utrolig mye som ligger der ute. Det er et hav av dritt ute i YouTube Norge som bare venter på meg. Og de siste dagene så har det vært veldig, veldig mye innhold på kanalen i forhold til hva jeg vanligvis legger ut. Og noe jeg dessverre ikke kan garantere at fortsetter. Jeg har veldig mye å gjøre. Aksjer, dame, skole og det å bare være en gud kommer liksom ikke av seg selv. Dette betyr selvfølgelig ikke at jeg slutter eller noe, men for min del så kommer alltid kvalitet overfor kvantitet, og jeg er litt sånn redd for at, okay, så hvis jeg skal begynne å pushe ut videoer, si hver eneste dag da, så kommer det til å gå på bekostning av den kvaliteten som jeg i hvert fall prøver av på videoene, og det kan være at dere sier noe, ja, men doppe videoene dine suger, det er ikke noe kvalitet uansett, ok, men jeg og det er greit om du mener det liksom, men for min del er det i hvert fall mitt ønske, og så vil jeg si tusen takk da, til alle dere som da har støttet meg. Jeg har jo bare holdt på med det her i en måned da. Og vi nådde toppen på en måned, så det er jo rimelig koselig. Jeg hadde jo ikke klart det her uten dere da. Eller jo, selvfølgelig jeg hadde klart det uten dere da, så fuck off egentlig, men jeg er glad i dere uansett. Så snakkes vi i neste video av hva enn jeg lager. Tusen takk for at du så på denne videoen her, så snakkes vi.